Jeg skal bare vise en måte å representere trykket på grafisk. Vi har sett for eksempel at når vi representerer en kraft, hvis jeg har for eksempel en, ja, la oss ha en gjenstand i fritt fall, så har jeg en kraft som vi tegner som en vektor fra tyngdepunktet til gjenstanden og rettet nedover, og jeg kaller det for G. Stor G med pil over. Så når jeg representerer en kraft, så tegner jeg i pil. Og så hvis jeg skal representere et trykk, hvordan gjør jeg det? Det jeg kan gjøre, det er at hvis jeg sier at jeg har trykk over en viss, et visst område som jeg tegner her, så kan jeg si, hvis jeg tenker på den formen P er lik F delt på A. Så trykket avhenger av kraften og avhenger av arealet. Nå ser jeg bare et tversnitt, sånn at det ser ut som en strek, men egentlig er det et areal. Og så, da kan jeg tenke at hva er egentlig kraften? Så la oss tegne, vi sier at det er en kraft F, sånn her, som er nedover. Og den skal fordeles over det arealet, eller da over den streken som er den delen av arealet som viser. Da kan vi se at jeg skal dele opp det her i fire små deler. Så tar her, her, her. Så da får jeg fire sånne deler som er omtrent så store. Så da tegner jeg fire piler som har den lengden. Så jeg tegner en pil her. En, to. Ja, jeg burde ha litt større avstand her. Så 2, 3 og 4. Sånn, så da har jeg trykk, og det er trykket, det er P. Det er greit, vi kan godt si at det er kraft da, hvis vi setter de her sammen. Men kraft, for at det ikke skal være noe misforståelse, så tegner vi kraft alltid som en strek, altså alltid som en vektor, en pil, mens trykket kan vi tegne som flere piler, bare for å vise at det dekker et større område. Altså at det er fordelt over et område. Og da hvis jeg skal sammenligne, hvis jeg sier at det her da er situasjon 1, så da er det en kraft F1 og et trykk P1, og la oss si at jeg har akkurat det samme området, som nå blir utsatt for en kraft F2, som er en del større da. Så tar jeg og deler den fortsatt i 4, og da ser jeg at hver del blir lengre. Så når jeg nå tegner de fire pilene, så blir det lengre piler. Så får vi se, her var det F2. Så det blir lengre piler her. Og fortsatt, jeg beholder samme avstand mellom pilene. For at hvis jeg nå hadde tegnet flere piler, så måtte jeg ha justert lengden. Og da kan det godt være at jeg hadde fått, jeg kunne eventuelt ha tegnet flere piler. Vi kan gjøre det sånn her. Jeg må først skrive at det er P2, så jeg kan egentlig velge to måter å gjøre det på. Enten tegner jeg like mange piler, og da ser jeg ser, ok, det er samme antall piler, men pilene er lengre. Eller så må jeg tegne piler som er like lange som i det første tilfellet. Så F2 må jeg dele opp i biter som er like store som i den første tegningen, så da blir det omtrent sånn her, og da har vi vel omtrent 6, da blir det 6 biter, så da må jeg tegne 6 biler her. Så da tar jeg av den korte typen, la oss si, sånn her, 1, 2, 3, 4, 5, 6, og da gjenkjenner jeg det. Vi må huske på hvorfor lager vi tegninger, det er for å gjøre det, en tegning kan inneholde veldig mye informasjon på et veldig lite område. Og sånn at vi gjør det for å forklare ting på en enkel måte, at det skal være lett å se, det skal være lett å se og få en forklaring ut av tegninger. Som hvis vi hadde skrevet med ord, eller sånn som når jeg nå forklarer med ord, tar mye lengre tid og er mye vanskeligere, kan vi si. Så målet med en tegning er å gjøre det enkelt, og da ved å beholde samme lengde på pilene, så ser vi at nå er det samme areal, men det er flere piler. Ja, det betyr at kraften må være større.
Så kraften må være større, og trykket blir da også større for at arealet er større. Og da tror jeg at jeg faktisk ville valgt å beholde og heller gjort det sånn her, for at i den tegningen helt til høyre, så er det litt misvisende, for at hvis vi tenker at trykket er lengden på pilene, så ser det ut som det samme trykk som i de første tegningene. Mens på den tegningen i midten, så ser vi de pilene blir større, det er like mange piler, det betyr at kraften må være større, og da betyr det at trykket også må være større. Så det er bare et tips om reflekter, altså det er faktisk en god refleksjon her over hva er forskjell mellom trykk og kraft, og så er det også en refleksjon over hvordan man, hvis man skal fremstille det her grafisk, representere trykket grafisk, hvordan kan man gjøre det?